kan det egentlig være for min del, frem til sånn siste uka for jul? I tørrespørrespalten i år, lilla, med søndagsklart til far og sånt. Det ganske grei produksjon, egentlig. Gunnar! Jensen! Nei, kjeft! Jævla app! Helvete! Oi, hva trøtt jeg ble! Oppskrift og prøve å lage timer, så det høres ut som det blir litt eksperimentert. Ja, det godt altså, det rent kjøtt altså. Det Det. Sa du utroveien? Nei, det var futerøveien. Hvordan sto det futerøveien på varadresse? Ok, men du har ikke lagt inn det selv? Det er en lastebil å kjøre seg bort, for det er langt inn i skjæra. Ja, nei, jeg fikser det. Ja, kjøper det. Ja. Yes, greit. Ja, greit. Yes, ha da. Ja, Per Ole. Ja, hei! Hala. Kan du rette på en bestilling for meg? Nei. Nei vel. Sånn. 3534162. Det er Jakob von Plate, installasjonsplater. Spør om et ordnummer, bare så ikke han får varer feil sted. Det går bra. Ha det. Ha det. Hva ja, har min lille stjerne i dag? Jo, det rusler og går. Det er jo standard høl, eller om det er forskjellige type høl på det? Det er standard. 15,3 centimeter mellom høla og 3/4 gjenger. Skal du innom jobben din i dag? Ja, jeg er på vei dit nå. Jeg er i Halden nå. Hvis ikke vi gjør det, så er det ingen som gjør det for oss. Det er det jeg skjønner sånn som det er sånn stedet, eller? Ja, det gjør seg ikke selv. Ja, kjempe. Rekas vi. Det gjør vi. Ha det. Kjøp igjen. Ja, ha det.